Hvor er det naturen begynner? Er det vi som temmer den, eller er det naturen som temmer oss? Det må være noen som satte foten ned. Det må ha vært noen som sa, vi går ikke lenger. Det blir ikke bedre enn dette. Det er her det skal skje. Akkurat her, akkurat i Odda. En dag seilte verden inn fjorden. Det er noen som roper inn til den nye arbeidshverdagen. Vi begynner nå. Vi må våkne før vekkerklokka. Vi jobber på spreng. For Odda lastet skipet med noe som var foredlet. Noe rent, og sendte skipet ut igjen. Og verden ville ha mer. For innerst inne vet vi hvorfor vi er her. Hvert dagsverk, hvert skift, hvert årsverk gjør at vi bygger et samfunn. Det er nemlig noen som kommer etter oss. Derfor skal vi rydde den veien, varde den stien. Vi skal sørge for at noe står igjen, og det skal stå støtt og lenge. Sånn at de som kommer etter oss forstår at det var ikke noe som kom gratis. Innsatsen vår er allerede protokollført. Gevinsten ligger mellom fjellene. Men i kveld stiller vi vekkerklokka igjen. Det stopper aldri. Det kommer til å komme flere skip inn fjorden. Verden vil ha mer. Boligen kommer alltid til å være her, akkurat som Odda.